Jeg heter Stefan Olsen. Jeg kommer fra Sol og Strandhotell. Jeg skal i dag lage en aspargesrett med laks fra Karmøy. Og så skal jeg ha en klassisk bøbla, altså en hvitvinsbasert fiskesaus. Her først kokte hvitvinsåsen på sjalottløk og hvitvin. Redusert den, tilsett fløte og piska inn kaldt smør. Så skal jeg ha i lakserong. I tillegg skal jeg ha litt skogssyre. Kan også bruke engsyre. Nå skal jeg ha asparges. Litt olivenolje her. Så er det litt sjalottløk her, som jeg tilsetter. Sånn. Veldig kjapt. Nå legger jeg litt på krydderurtesalat. Med blomster fra lokale leverandører her. Nå skal jeg ha på en beurre-blanc, hvitvinsås med skogssyre og lakserong. Sånn. Da har vi en pepperrotkrem her. Den har vi laget med en lokal geitostleverandør. Sånn, litt der. Sånn. Her har du en forrett som er fra den historiske menyen på Sola Strandhotell. Vær så god, spis.